Da vi på juletreleiting. Og Kristel med på første gang på juletreleiting. Nå lager hun skis på. Nei, jeg har vært på juletre før. Har du vært og hentet juletre før? Ja. Åja, var det litt mindre da? Ser han farlig ut? Tør du ikke? Der ser han igjen. Men synes du han var skummel? Hæ? Men har du sett en sånn skogsjulenisse før? Hva du synes om han? Blir du redd? For han skal ta oss. Altså han skal ta oss? Men jeg tror jo nissen bruker å være. Åh, der var han! Oi! Julenissen snakker. Og du vinket han i hvert fall og roper god jul du også, Kristel. Jeg tør ikke. God jul, Kristel! Åh, han visste hva du heter! God jul, julenisse! God jul, Rigmor! Åh! Og god jul, Kenneth! Hvordan kan han vite hva vi heter? Men du, han var noe fin. Selv om han var litt skummel.